ut, ja. Ja, ja. Det greit? Helt. Jeg på traktortur sammen med Harry. Og Harry, ikke sant? Men jeg sitter jo fast igjen, da. Så nå skal vi dra løs bilen. Det bare så vidt inne I snøfonna. For det føyker sånn at det var bare helt umulig å se. Men ja, sånn det bare. Bergen. Bergen. Det ikke bra I tverkbogen din. Hæ? Det ikke bra I tverkbogen din. Ikke glad I tverkbogen? Nei. Nei, diagonalplogen. Det så enormt med skri I oppkjørsel. Ja, jeg kan godt løfte på skjæret når jeg kjører forbi her også. Ja. Jeg kan godt gjøre det. Du setter deg ikke fast. Ja, han som kjørte før meg I dag, han satt seg fast et par ganger han også. Så det ikke bare meg. Bilen bør så dårlig. Ja, man må ha traktor når man holder på nede her altså. Jeg kommer jo forbi deg, så jeg kan jo kjøre frem om deg. Ja da, det går fint. Ja, du utenfor veien, du. Ja, så vidt, kanskje. Ja, det kanskje om ikke du skulle føre fremover. Da har du mokka for bakhjulet. Ja, men det henger I lufta. Det henger der I lufta? Ja, jeg heisa det. Ja vel. Det boggen. Vi må prøve å dreve den bakom, ja. Vi får se hva vi får her. Ja, jeg Oi. Har skikkelig kjetting. Vi får se om vi kan sette av skuffer, kanskje. Ja, kanskje det lurt. Ja, det tull. Så deilig med en traktor som krabber seg fram overalt. Ja, det har jeg følt meg trygg også. Skal vi ut da? Ai, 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 ja. Vi får denne skuffa da. Robust, gammel traktor. Da går han å bo langt ut i ingenting. Oi, oi, oi. Se der, ja. Da var den av. Bare lukk igjen, du. Vi ser da. Rescue squadron. Jeg har jo ikke tid til det her. Ja, ja. Fortsettelse neste episode. Ha en fin fredagskveld.